heter Birte, og jeg er skolerådgiver på denne skolen. Jobben min er å hjelpe på elevene med problemer, men samtidig er det veldig viktig å ha et tett og nært forhold med lærerne for å kunne rett og slett se elevene fra en annen kant enn min egen. Velkommen til skolerådgiveren, holdt på å si gymlærer Tore. Var det noe spesielt for å snakke om? Det er det du går for i gangene her, nemlig, så bare tenkte jeg skulle si det til deg, gymlærer. Nei, det er ikke noe spesielt. Vi skal snakke om det bare at... Jeg tenkte vi kunne spise sammen, du og jeg i dag lunsj, kunne bli litt bedre kjent, rett og slett. Jeg trodde alle lærerne spiste på lærerværelse. Nei, nei, det gjør vi ikke. Vi spiser to og to. Vi lager det oss. Jeg er en sånn person som liker å ta vare på og ikke minst pleie nye kolleger. Du kan godt si at jeg er et slags omsorgsmenneske, og det er også derfor jeg jobber som skolerådgiver. Ja, Tore, hvordan synes du det går? Har du møtt noen du liker, eller? Ja, nei, jeg synes det er mange hyggelige lærere og elever. Her er et trivelig sted. Tusen takk. Ja. Jeg er veldig hyggelig, jeg er veldig hyggelig. Jeg tenkte på hele staben, da. Vi skal finne den største. Altså, jeg er avhengig av et godt og nært forhold til mine kolleger, rett og slett for å holde en oversikt over elevenes hverdag og velvære. Og det at jeg spiste lunsj med gymlæreren Tore var kun for å bli kjent med han, ikke av noen annen grunn. Prøver du å sjekke meg opp, eller? Nei. Er du fullstendig innbilsk? Jeg har faktisk prøvd alt jeg har kunnet her for å ikke være for brå, for at ikke du skal føle deg dum, men jeg har faktisk hørt rykter om at du er en pedofil gymlærer. En pedofil gymlærer. Det er en veldig alvorlig anklage, Birte. Med en ereksjon under pulten. En femte bordstøtte under pulten. Etter å ha sett penisknopper, puppeknopper og tærknopper i dusjen, mens de såpet seg inn med holdt på å si lano for liten, og holdt på å si for stor. Helt vanvittig kvalmt å tenke på at du står og onanerer, mens disse småbarna står og skrubber inn bakballer, foranballer, foranforhud, bakforhud. Du er faktisk meg, en skikkelig pedofil. Du kan få en klem. Du skal faktisk få en klem av meg, så blir du kanskje helbredet. Vi vil ikke ha små knopper lenger, etter å ha sett utsprungne, fullutsprungne knopper. Ja, altså, han er en pedofil, men jeg føler på en måte at det blir litt utenfor mitt fagområde, så jeg vil ikke legge meg noe sånn videre opp i det, egentlig. Bare håper at det ikke blir så mange offre, for da blir det så mye jobb på meg. Ja, at det ikke blir en sånn pedofiliepidemi, for det synes jeg virker så stressende.